Hei, og velkommen til en ny sommerepisode av podcasten Uteliv. Vi driver jo og snakker litt om sommerminner, og i dag så har jeg fått med Hege og Stine Schulz Heiereng, tursøstre, som jo er aktuelle nå i den sommersesongen her med ei bok om Norges beste turklassikere. Og da tenkte vi jo det at vi skulle rett og slett prate om noen gode sommerminner på turklassikere. Altså da dere lagde boka, så var jo et av triksene dere gjorde var å gå på sommerturer på vinteren, sånn som Prekestolen for eksempel, for å få det litt stillere og roligere. Men dere hadde vel noen fine sommeropplevelser også? Ja, det hadde vi. Og det er jo... Det er jo vanskelig hvis du skulle velge ut noen enkeltopplevelser eller enkeltturer, da, fordi man har jo så veldig mange, og veldig ofte er det sånn, når man spør, ja, hva er den beste turen du har gått? Og så er det alltid den siste du gikk, fordi det er den du på en måte har sterkest minne fra, da. Men jeg har i hvert fall et veldig sånn spesielt sommerminne fra en padletur som vi hadde i Femundsmarka med barna. For vi har jo med en tur gjennom Femundsmarka i boka vår. Og nå har ikke jeg tatt med mine barn på 6 og 8 år på disse her ekstreme lange vintervandringene. Men vi padlet fra Femund og nordover mot Røros. Og de første par dagene så padlet vi over flere vann. Og så de siste par dagene så fulgte vi nedover en spennende og utrolig vakker elv, da. Og den turen er så fin fordi du kommer så veldig tett på naturen, og det er en ganske enkel måte å komme seg frem på som familie, da, når man har en kano å ta utgangspunkt i. Og så er det ikke de der, det er ikke de lange padletappene, for du padler som et kort vann, idyllisk tjern, kanskje du stopper og fisker litt, plukker litt kongler, og så er det en bæring videre, og så padler vi litt til. Så det er veldig sånn, det er mange sånne etapper da, på en sånn tur, og vi tok oss veldig god tid, og fant kjempefine teltplasser som vi overnattet på underveis, og mellom et par av disse vannene så går det sånne gamle tømmerrenner fra da det var drift i gruvene på Røros, og hvor de trengte tømmer til å og drive disse digre kjelene som de hadde der. Så en av de tømmerrennene padlet vi faktisk, så det går an å padle hvis det er greit med vann i den. Og det er jo kjempestas for barna. Så, ja, men der er det, akkurat der er det vel den første tømmerrenna du kan padle der. Den andre det, blir for ganske mange kanoer lovlig smalt på slutten. Ja, så den er det en liten sånn knekk på. Så der kan du fort komme opp i en lite problem på midten der. Så, men det må jeg bare si sånn, de er jo veldig kule, de tømmerrennene, uavhengig om du kan padle de eller ikke. Det er jo kjempegøy å padle den første renna. Og den er jo ikke bratt i det hele tatt, eller noen ting. Men jeg må si, det er til barnefamilien da, så vil jeg anbefale å ta med badeender, så man kan sende nedover disse rennene underveis på turen. Det er en veldig fin måte å oppleve vill natur på, selv med barn da. Hvorfor bare barnefamilier? Jeg synes det der må jo være kjempemorsomt å sende badeender for alle andre. Ja, det er veldig gøy for oss voksne også, så jeg kan gjerne anbefale alle voksne å ta med seg badeand på den turen også. Men det er jo veldig kult, det er masse fine klatretrær, det er masse store flyttblokker som kan være borg, og det er bålfyring på kveldene, og ja, man kommer tett på naturen, men man kommer også tett på familien, da, så det er en stor opplevelse på mange måter, vil jeg si. Disse kanoutleiene som finnes i Rørosområdet er veldig, det fungerer veldig bra. Du kan leie en kano, så kan du få den satt ut i den ene enden, og så kan de plukke den opp i den andre enden, og da kan du også kanskje få litt råd om vannføring og litt om stryken og sånn også. Så det er, ja, det er en stor opplevelse av en, ja, en del, ja, liten del av en turklassiker.
Og hvis du har Alicano, så kan du jo bruke bussen inn til Femunden. Da kan du sette fra deg bilen på Røros, og så lempe ryggsekker og Alicano inn i den bussen som går til Femunden, og så kan du padle tilbake igjen. Det er jo sånn at logistikken på den turen der er jo veldig bra. Mm. Og det er jo en tur som du kan gjøre på alt fra en fryktelig lang dag og oppover. Ja, ja, absolutt. Det. Jo lengre tid du klarer å bruke på den, jo bedre vil jeg si. Ja, ja, jeg padlet som en sånn treningstur før jeg skulle alene til Kanada på padletur, og da tok jeg den der som en dagstur. Det var en lang dag. Jeg må jo si generelt sett. Det er jammen en fin tur, altså. Ja, det er nydelig. Jeg må også si at Femundsmarka har jo virkelig blitt et av våre definitive favoritturområder. Vi er der mange ganger i året, og bare nå i løpet av den siste måneden så har jo Stine, du og jeg har vært der en gang sammen, og så har jeg vært der en gang med mannen min. Så det er jo et fantastisk villmarksområde som vi returnerer til igjen og igjen og igjen, og jeg vil virkelig oppfordre folk om å dra dit i sommer, fordi det er ikke så mye folk som det er andre steder. Og så er det både merkede stier, det er dyretråkk som du kan følge. Det er liksom muligheter for kanopadling som dere snakker om, men også fiske. Du kan overnatte på turistforeninghytte, sånn som Sukkeriset, men også sånne private koier. Så det er, og det er så vilt da. Og det er sånn som du sier, Stine, med den kanoturen også, at man er jo i villmarka nesten fra med en gang man starter, fordi man kan jo ta denne båten som går på Femunden, og som stopper liksom flere steder, både på østsiden og vestsiden av innsjøen. Så du blir jo praktisk talt fraktet inn med båt til villmarka. Vi hadde jo også en helt fantastisk tur i Femundsmarka for et par år siden, hvor vi gikk, det var sånn fem dagers tur da, hvor vi gikk fra Langen Gjestegård i nord, og så gikk vi ned til Nordvika, der hvor dere også har vært, Stine, med barna. Og så fulgte vi den elva Mugga innover i Femundsmarka Nasjonalpark til Nedre Muggsjøen, og så videre til det som heter Voldsjøen, og det er kanskje det vakreste vannet jeg har overnattet ved i Femundsmarka noensinne. Da er man jo veldig nærme svenskegrensa og Skjebrofjellet. Og så kan man jo følge merket sti videre sørover igjen til Røa Brygge da, og ta båten tilbake igjen. Så Femundsmarka er virkelig en kjempefin anbefaling for folk i sommer. Mm. Men har du en annen sånn kremtur, Hege, enn Femundsmarka, så vi ikke går oss helt fast inn i svenske grenser? Jeg må jo si at hvis jeg skulle tipset om en utrolig fin sommertur til, så tror jeg kanskje jeg ville valgt Trekanten i Trollheimen. Det er jo et turtriangel hvor du følger merkede stier mellom tre betjente turistforeningshytter. Og det er kanskje de mest charmerende og solide og fine turisthyttene jeg vet om. De har liksom store tun og gress på taket og deilig mat og ja, litt sånne rosemalte dører, og det er bare utrolig sånn charmerende. Og så følger man jo veldig fagre og vakre dalsøkk på merket sti, men så har du tusenmeterstoppene stående rundt deg, som på en måte lokker på deg mens du går, så du kan jo på en måte frotse også i disse toppene hvis du ønsker det, eller du kan bare nyte fred og ro i dalsøkkene da. Så det er en tur som Trekanten i Trollheimen er en tur som jeg elsker. Jeg liker den kjempegodt, og jeg liker den til alle årstider. Så det vil jeg anbefale folk å teste ut. Mm. Jeg har tenkt litt grann, jeg har jo lest i boka deres, og det er jo sånne ting fort kan bli oppfølgere, ikke sant? Så en tur jeg savnet da, som nå jeg tenker begynner å vise litt sånn klassikertendenser, det er Knivskjellodden. Ja, Randolf, vi har jo, det er jo sånn, vi har jo tatt med 50 turklassikere i boka vår, og vi har jo også en liste med mange sånne, hva kaller man det, bobler, ja. Som liksom ligger og
venter på å få komme med, men det var jo sånn, vi måtte bare sette strek et eller annet sted, men altså, ja, den sto på lista vår, den også. Så, og det er jo absolutt en stor opplevelse, det å reise dit også, og det er jo ganske mange sånne litt sånn ikoniske steder, med liksom mektig utsikt, og hvor du liksom virkelig føler at du får sommerfugler i magen og luft under vingene, så det er jo, flere av de. Men jeg skulle egentlig bare fortelle om da jeg var der, da, for at Knivskjærlåden, det er jo da det Norges nordligste punkt. Altså, det ligger jo rett ved siden av Nordkapp, men cirka 1,5 kilometer lenger nord. Så kan man jo kverulere og si at det da egentlig er Kinnaråden på Nordkinn, som er Norges nordligste fastlandspunkt, fordi både Knivskjærlåden og Nordkapp ligger på ei øy. Men det er en sånn tur som har fått... som har fått veldig kraftig økning i besøket siden jeg var der. Det måtte ha vært i 2009 eller noe sånt at jeg var rett etter jeg flyttet til Finnmark. Og det er en sånn, det er ikke en veldig lang tur å gå, men vi slo oss ned ved Knivskjellvatna og opplevde en av de første dagene med midnattssol, nesten havblikk. Og så er det jo mye finere å stå på Knivskjærlåden og se på Nordkapp enn å stå på Nordkapp og se motsatt vei. Og du trengte jo ikke engang å betale for å komme inn på Knivskjærlåden. Det er et veldig viktig poeng. Ja, det er virkelig et viktig poeng. Men det som også var litt morsomt da, lur på om jeg nevnte i en annen podcastepisode før, er at Knivskjærlvatnet, det nordre Knivskjærlvatnet, det er Norges nordligste ørretvann. Severighet. Ja, men jeg fikk ikke fisk der. Jeg fikk fisk i søre Knivskjærlåten. Her fikk jeg en kilo søret, og trodde at jeg da hadde fått fisk i Norges nest nordligste øretvann. Men det viser seg da at liksom nede ved sjøen, nede under Nordkapplatået, så ligger det liksom nede i skyggen der, så ligger det et vann hvor man da ikke kan utelukke at det kan finnes øret. Så sannsynligvis, så det er pallplass da. Det tredje nordligste øretvannet i Norge, så det er mye rare rekorder man kan se etter. Men jeg tenkte at ytterst på Knivskjærlåden der, så vokste rosenrot, som var liksom i blomst akkurat da vi var der, og det er ganske fascinerende med en plante som liksom klorer seg fast i sprekkene i svaberget, størst mot havet og helt lengst mot nord. Så det er mange som liksom skal ha sitt livs Finnmarkstur. Mange drar jo gjerne dit bare en gang i løpet av livet. Da tenker jeg, nei, ikke dra til Nordkapp. Parker bilen litt før og gå til Knivskjærlåden. Ta gjerne med teltet. Det er en veldig, veldig fin tur. Det var et kjempegodt tips. Ok, tusen takk for sommertips og sommerminner fra dere. Femunden, Trollheimen og Finnmark. Jeg kjenner at jeg er ganske fornøyd med det utvalget. Det rommer veldig mye bra. Fortsatt god sommer til dere, Hegge og Stine. God takk sommer til sommer. Fortsatt god sommer til alle dere som hører på. Det kommer en ny, litt sånn forkortet sommerepisode av podcasten Uteliv om 14 dager, og når det begynner å li mot høst, da er jeg tilbake igjen med episoder av ordinært format hver eneste fredag. Ha det bra!